Nå ska vi prøve, vi gjorde jo level 1, nå ska vi prøve på level 2 sammen med Trude. Og det ikke Trude vet holdt deg på å si, at det, for det første så har ikke Simon på briller, så Simon ser ikke noe. Nå har jeg tatt på, tatt på briller. Ok, så Simon ser nå. Men vi skal prøve, vi har ikke sett den før level 2, og vi skal bare prøve rett på instruksjonsvideoen på level 2, og den veldig vanskelig, vet jeg. Så ja, la oss se hvordan det går. Trude. Det her Hei! Nå skal dere få lære level 2 av denne dansen. Og jeg skal ta dere trygt igjennom del for del. Da starter vi med at vi går en runde rundt oss selv, og armene kommer opp. Før vi tar dem ned, ender her, peker fra venstre til høyre, 5, 6, 7, 8. Så stepper jeg med høyre fot ut, og setter inntil med venstre. Samme andre veien. Ut, inn, siden, sammen, siden, sammen. Fire små, så gjør jeg fire litt større rett etterpå. Og da kan man legge på egen groove på toppen. Hva du vil. Så gjør jeg. Ut med høyre fot, høyre arm på venstre skulder. Børster. En, to, andre siden. Tre, fire, gjentar. Fem, seks, syv. Åtte. Senter inntil, armene langs kroppen, og 1, 2, 3, 4. Armer opp, armer halvveis opp, halvveis ned, og ned. Hele delen en gang til. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Inntil, 1, 2, 3, 4. Opp, halvveis ned, ned. Så stepper jeg høyre fot ut, og plasserer bare venstre. Og gjør meg klar til å gå tre skritt til høyre side. Så jeg gjør. En, to, tre. Klapper. Samme andre siden. En, to, tre. Klapper. Setter høyre fot frem. Samtidig som jeg har liksom boksehender. Og da gjør jeg frem. Tilbake. Motsatt side. Venstre. Igjen. Frem. Tilbake. Frem. Tilbake. Gjentar den delen. Siden, sammen, siden, klapp, siden, sammen, siden, klapp. Frem, tilbake, frem, tilbake, frem, tilbake, frem, tilbake. Så løfter jeg opp høyre arm. Så løfter jeg opp venstre arm. Svinger armene rundt til venstre og bak to ganger. Så skal jeg slå ned til høyre side. Venstre side, høyre side. Holder før jeg gjentar. Venstre, høyre, venstre. En gang til. Så opp, opp, rundt, rundt. En, to, tre. Hold. Fem, seks, syv. Hold. Så skal jeg hoppe fire ganger mens jeg løfter armene opp. Så jeg gjør. En, to, tre, fire. Herifra så ruller jeg armene mens jeg går. En, to, tre, fire. Så skal jeg krysse ut, kryss, åpne, kryss og boks. Motsatt side, kryss, åpne, kryss og boks. Gjentar den. Så, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, boks, 1, 2, 3, boks. Herifra så blir det ny del, og da går jeg ut. Ut, samler, peker, går på stedet mens jeg peker ned. Så, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Stepper frem, tilbake, hopper inn, frem, tilbake, frem, hopper inn, høyre, bak, og hopper inn fire ganger. Der, der, der. Så skal jeg ta et tak i et tau. Tar tak i tauet med det andre hånda. Kaster opp. Kommer ned og tilbake igjen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hold opp. Stepper nå høyre fot ut, mens armen går opp til venstre. Åpner opp til høyre. Venstre hjørne igjen. Høyre hjørne, men ned. Og opp igjen. 1, 2, 3, og 1, 2, 3.
2, 3. Og når vi har gjort den 3 ganger, så står jeg in pose. Før jeg gjentar bare den første delen, som var 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, igjen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Herifra så er det bare å slippe seg løs og danse fridans. Den er vi godt på. Den er vi selv i forhold til. Bring it on. MR oh, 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 yeah. Turn up the music, this song is for winners. And if you're living life today, put your hands up with us. We come out here to lose control. Spreading the good vibe all around the world. This is how I'm living, I am living, I'm so free.